Hva tenker du om at kristne sier at de har sannheten? Jeg tror det er sant, jeg. Tror du det er sant? Ja. Jeg mener ingenting. Det er greit. Hvis de mener det er riktig, så er det jo veldig bra at de tror på det. Så det er egentlig opp til hver enkelt, synes jeg. Synes det går helt greit, da. Det er ikke noe problem, det. Det synes jeg er veldig fint. At de tar. Ja, altså det er, jeg synes det er riktig hvis man er i et miljø der det er kristne folk, men hvis man skal snakke med folk som ikke har noe forhold til religion, så kan det jo være lurt å gå frem på en litt annen måte. Det er jo ikke noe spesielt for mening om. Nei. Ja. Jeg er jo ikke så veldig sånn inn i religion og sånn, men det er jo god tanke da. Det er jo, men jeg litt sånn, synes ikke alt er svart og hvitt, det kan være nyanser, for eksempel. Altså, nå er det så mange forskjellige typer av kristne som sier imot hverandre, at jeg vet ikke om de... Jeg vet ikke om jeg er enig i at... Det er så mange forskjellige at... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Nei, alle kanskje har rett. Bare innen kristendommen.